fyller vi skuffen med pukk, da, så er det litt lettere å sette fra seg oljekvitten. Må du ned, Jo Anton?
Julian, jeg tror jeg har mistet skoen min. Det er verst. Det er verst. Ja. Ja. Stinkbomba. Hva? Takk skal du ha. Det er ikke bare. Ah.
เ
kreativ fyr. Jaggu mye sterk i armene nå, den der lille tassen.
er viktig å gjøre. Brøyte disse. Hold dem rene. Mindre tull har du. Thank you. Hæ? Jeg tror det, jeg vet ikke ennå. Nei, det er litt sånn knøler her som jeg bare skal ta. Jeg vet ikke om jeg har djupt nok en gang. Det må jo han der dromedaren vår finne ut av. Jeg får pigge de knølene jeg ser her, og så får han komme og ta noe høyder på dette. Det som er.
bilen din. Nå tok du ruta. Hæ? Nå tok du ruta mi. Tok jeg ruta di? Yes. Ja, men da må vi skrive skademelding da. Ja, du kan ikke stå her med. Nei, det var det jeg ville finne ut av, vet du. Ja, det ble dyrt, det. Ja, det går fint. Kjører på siden der. Ja, det går fint.